alle sammen. I denne videoen skal jeg vise dere hvor enkelt det er å installere et helt nytt skrivebordsmiljø på en Ubuntu-installasjon. Denne guiden kan være nyttig for dem som kanskje vil ha noe annet enn utsjåen her, som kanskje vil ha et mer klassisk utseende. Og ja, det kravet skal jeg tilfredsstille etter hvert nå. Så, let oss, jeg skal ta et eksempel da, jeg skal ikke installere alle mulige alternativ, men jeg skal ta for meg et eksempel skrivebordsmiljø, som har den egenskap at den kan gjøre, at den kan kjøre litt lettere på en bærbar maskin, altså at den er til mindre belastning for maskinvaren. Til maskinvaren, slik at batteriet ikke tømmes så fort. Så, vi følger en kommando i terminalen, sudo apt-get install, og så melder hun lubuntu-desktop, slenger inn rotpassordet. Så vi sier som så, vi må hente ned 107 MB med arkiver og 328 MB ekstra plass vi har brukt. Vil vi fortsette? Ja, for ja, vil vi gjøre det. Da er installasjonen ferdig. Ja, sånn ser altså Ubuntu Netbook ut. Altså Ubuntu Netbook desktop. Desktopen ut. Nå har det seg slik at jeg har tre nye skrivebordsmiljø å logge inn i. Vi har vanlig Ubuntu. Ubuntu Netbook, altså det her. Og så har vi OpenBox, som er en den glatt overflate. Det er ikke noe artig å se på. Hei sann, problemer? Ja. Du hører ned i stakken. Hva er det for noe? Linux. Linux også?